Klasserommet her, for eksempel, jeg synes det har en veldig autoritær struktur. Det er liksom vanskelig å ha en ordentlig samtale. Men synes du ikke jeg er for autoritær? Nei, du er ikke autoritær. Vi er kjempeglade i deg. Vi synes du er veldig kunnskapsrik. Men jeg tror at du blir litt sånn begrenset da, av klasserommet. Av vi sitter liksom sånn på geledd. Veldig sånn militært. Og du står liksom der oppe, og vi sitter her nede. Jeg tror vi kan ha så mye, mye mer glede av deg. Jeg kan bare vise deg en ting som jeg har tenkt. Nå må du bare si nei hvis det blir alt for mye her nå. Ja, ja. Hvis vi bare får noen litt pulter og sånn, tenker jeg. Bare bryter opp strukturen litt, sånn. Sånn, er ikke det mye friere? Men du vet, Verne, at det er et poeng at jeg står her oppe. Ja, ja. Men hvis det var sånn at vi fikk mer kunnskap jo høyere oppe du sto, så ville det være best hvis du var helt klint opp under taket. Ja. Hvis alle bare skyver pulta inn til veggen og lager, hvis vi lager sånn